Ja, det er Dominion mode med Crystal Skull, det her heter det, ikke? Ja. Jeg kapper den først, men spring til neste rukke. Den. Ja, eller han kapper, da springer jeg med bare. Å oh, nei! Alexander, jeg har kopiert en tekst dokument fra en mail. Jeg har vært og diskutert et annet. Hva er det som skjer? Det er opptatt, Alex. Så er det en game? Hva da? Nei, altså, jeg kopiert en tekstdokument via en mail. Ja. Og så prøver jeg å kopiere det inn på OpenOffice på tekstdokumentet her, og da kommer det på 4-5 sider i sånn ultra-diger skrift. Og det står bare på 12, så det... det var mest tydeligvis veldig vanskelig å få det der på ett papir. Ja, du kan sikkert ikke hjelpe med det uansett. Det er sikkert litt... Nu kan vi vara på den här, jag ska bli öppnad här. Ska bli öppnad. Det var rombo-kombo. Ja, han har ikke så mye han skal spørre. Der er Kepp. Det er ulike han er nå. Lardon gjør det der. Han lukker. Han gjør ninja. Topplane.
Gilbror din og... Nei! Ganske gay plank. Crap! Takk av meg. Ja, med bedre items enn det. Jeg kommer. Hvor er det? Du har ingen alene ute i kriget, prøvd. Og du faen flytter hjem, gutt. Spring på disse der, Arne. Plukker jeg over dit. Går det der. Det er jo fint. Ja. Hva? Du er til stan. Hæ? Du er til stan. Hva er du sa? Nei, jeg har det. Fuckers! Nei, jeg har det. Hvilket nek er du? Ja, praktisk. Lars, du har den. Ja, nå får du den der tallen. Captain. Lars. Kan jeg gå inn på det? Ja, ja, du må være rask. No time. No time. Rekker du det? Nei! Det er det er jo fort. Hæ? Det er jo fort med dobbelt. Ja, så gjør den. Ganske bevaske oss. Olegg! Det kommer straks tilbake. Det er ganske mye. Det er ikke det. Oi! Flytta han. Gå på her, Alex. Gå på healen der. Gå på denne healen. Bare defend denne oppe. Gå litt på. Ja, likevel. Jeg kommer så fort jeg kom. Hei. Mitten vår. Det er kausale, så. Vi skal bare ta en buff. Bare prøve å holde ut. Ja, nå. Jeg kommer til opp. Å, jeg er nå. Bra. Hvor han er. Spik her på demes. Åh, useless. Kan hjelpe åt meg. Dritten i midten er noe røde saken her. Det var elendig. Har du vært på veis, Milak? Nei, du får ikke sengen av din standhjert. Vi skal ikke ha en sengen sen. Hva skal du gå på det her?
Åh, jeg vil ikke være her. Kødder du? Take it, Tom. Nei, jeg vil ikke. Vi stikker. Jeg er bakom, Alex. Norges største. Gå bak der og ta heal nå, Alex. Han heter det. Ja. Back, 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 back. Åsyn. Det går bra. Eller ikke. Fy faen for dem du har gjort det. Flytter han med og vekk akkurat før han kommer. Det er alt tydeligvis ikke. Han flytter han på seg. Jeg har ikke noe å beskytte denne basen. Det er bra nå, synes jeg vel. Babyhjørn, det er bra. Ja. Vi tok botten. Du har deg. Det er jo for at vi er tre. Ja. Hva er det meg? Ja, du er veldig lav. Ok. Det er det nå? Ja. Jeg håper jeg ser det. Det er bra. Gå og hjelpe toppen. Stå igjen her. Jeg kan ta hjelp i toppen. Jeg er sterk som F. Jeg tar dem på siden. Sterking. Nice. Vi tar dem. Får dem til å back litt. Kommer topp etter. Og så går vi opp på topp. Sterk. Du har noen kappa igjen, ok? Kappa du, Alex? Ja. Ja, fikk jeg selvfølgelig sånn dritt på meg. Kan jeg bruke abilities mens det er noen kappa? Det er bare å kappa, så jeg gir ikke. Ja, får jeg healing av når jeg er på kappa. Kommer du her for topp? Kommer bak deg av YouTube. Oi, den kapper våres. Riktig, jeg vet å se. Sitt. That's flash song. Don't buy it. Nei. Kul har følt etter meg. Gay flank. Du står på her. Ja. Spill du nå. Nei. Åh.
can be defeated. Yay! Krask. Ser ut som vi vant, gutta. Ah, det er bra. Kan minionsene også ta over points alene? Ja. Ok. Men det gikk visst ikke så fint for de her minions. Jeg kommer her, jeg. Så jeg streker dem. Ok. Oi, sånn. Svir. Det her ble dominert. Nei, jeg skulle tatt en brusja på. Brusja. Du vant. GG's. Ja, Ash var FK.